Vi har jo stor tro på at satsing på digitale hjelpemidler i undervisningen skal gi oss resultater. Og de gode eksemplers makt må brukes for alt det er verdt. Og lærerne må se at de tar fordeler av at IKT blir brukt i undervisningen. Ja, jeg har vært lærer i over 20 år, så jeg har vært med på en lang utvikling. Og selv så gikk jeg på gymnasiet når vi lærte å bruke regnestav. Det er mye som har skjedd på de årene. Men jeg er veldig positiv til å bruke digitale verktøy. Jeg bruker det i alle de tre realfagene jeg underviser i. Fysikk og kjemi og matte. Mest i matte og fysikk da. Og jeg bruker det i matematikk på alle nivåer. Fra 1P til R2. Ja, jeg synes digitale hjelpemidler er veldig kjekt. Det er liksom et avbrekk fra bare å sitte og regne ut. Og det er morsomt. Og det hjelper jo å sprite opp faget litt da, med noe gøy. Det gjør det, spesielt i matte da. Så er det som når du kan se alle grafene og sånt, så gjør det det enklere for deg å forstå. Og så dobbeltsjekke svaret ditt kanskje da, av og til på noen oppgaver. Og i fysikken så er det jo kjempegøy da, å kunne putte inn grafer og se resultatene av det du har gjort på nettdata. Jeg synes da at bruker elevene kortere tid på å tegne grafer, og gjør at vi kan bruke mer tid på å utforske forskjellige grafer, eller forskjellige funksjoner. Og kanskje mer kompliserte funksjoner enn det vi kunne tidligere. Det har nok vært størst fokus i videregående skole på tilgang til PC enn bruken av disse. Og da må man nok endre strategien nå i forhold til sånn som vi har sett hittil. PC-en må bli en naturlig del av elevenes verktøy i arbeidet med fagene. Og ikke bare noe de tar fram det helt spesielle anledningen. Nei, jeg synes GeoGebra er veldig bra, og spesielt med tanke på at du kan skrive det ut og levere det i oppgave når du har tegnet en graf, for eksempel. I stedet for at hvis du plotter det inn på kalkulatoren, så må du tegne av den din på oppgaven din, da. Utskrift er tilgjengelig. Serveren er tilgjengelig, så det er som lærerne ønsker å legge ut et dokument, for eksempel, eller en mal som skal brukes i fellesskap, så kan de gjøre det. Kan elevene gå inn, hente ned dem, men da har ikke elevene lov til å skrive til den mappa. De har bare lov til å hente det ned, sånn at ikke folk kan laste opp og dele besvarelse på den måten der. Bruk av digitale hjelpemidler i det faget kan lette noe på forståelsen. For en del ting i matematikk, og samtidig gi de muligheter til å anvende faget. Noe de kanskje ikke har sett muligheten til noe særlig grad tidligere. De ville jo være mye bedre forberedt når de skal ut i et yrke, eller på høyskole og universitet. De finner lettere informasjon utover det de har i timene. Forhåpentligvis vil de bli mer motivert.